keeperen, men ballen var ikke ute, så du tar den opp, og så hiver den ut. Yeah.
ute fra sofaen. Kampen hadde bare gått I 7-8 minutter innpå der, spilte det. Thank you.
Thank you.
Kameramann. Kameramann. Filmer og ser på trening, hva som er fred. Yes. Ja. Det er jo klart. Möp, möp, möp!
Thank you.
Thank you.